kvarter siden han var nede og pumpa. Ja, vet ikke. Nei. Vet ikke det. Vet du hvorfor det var så mye vann du pumpa i sted? Nå når du pumpa ut av maskinen rett på dekket. Ikke jeg. Men det er litt flammig nå, da. Sanger om det. Ja, men det skal ikke komme noe på nevneverden. Det er ikke sånne store mengder som kommer inn. Det er kanskje som det nesten ikke legger seg noe inn.